Her kommer det nok en rushpassning fram, og der sitter han for Gjøvik. Det er spiller nummer 18, Caroline, som blir finalens første målskårer. Gir Gjøvik 1-0 på en kontring. Det blir trangt i midten der, sånn. Prøver på innspill. Gjøvik kommer på kontra en gang til. Spill nummer 24. Andre kontringsmuligheten, hun brenner. Bra keeperspill nok en gang av Anna i Eidsvoll Turns mål. Hatt en bra åpning, Eidsvoll Turns keeper. Så ser vi Gjøvik ligger en skjev 5-1 mot Eidsvoll Turns høyrebekk her. Det er tydelig at vi kjenner hverandre, disse to lagene. Innspill til strek. Det blir ikke noe annet enn et frikast. Ja, nydelig spill av Eidsvoll-turen der. Spiller nummer 4, Ida, utligner til 1-1. Nei, det ble faktisk ikke scoring der. Det ble en avblåsning. Så ikke helt hva det var, men mål ble det ikke. Derfor så er det fortsatt Gjøvik som leder 1-0. Bra innspill her, men strekspiller er innenfor i feltet. Eidsvoll Turn kommer tilbake. Vært litt roter til start på kampen her nå. Ja, bra gjennombrudd der av Eidsvoll Turn, spill nummer 7. Emma. Men det blir et skritt for mye. Derfor blir det ikke noe annet enn frikast. Prøver seg igjen, samme fitta. Blir ikke noe annet enn frikast. Det er muligheter der, ser vi. Spilt 4 minutter, Gjøvik foran med 1-0. Ja, veldig bra forsvarsspill her av Gjøvik. Stå bra rundt strekspiller. Det er passivt, dommer av hånda i været. Og må Eidsvoll-turen komme på en avslutning. Her kommer han langt. Ja, blir innkast. Heldig der. Det er fortsatt passivt, så Eidsvoll-turen må ta en avslutning nå. Gjelder for Gjøvik å følge med. Ja, den går over. Tydelig at Eidsvoll-turen sliter. Spiller nummer 2, Frida, blir passet på litt ekstra. Hun er sentral i spillet deres. Ja, fart i ballen nå, Gjøvik. Skal vi se hva som kommer her. Ja, blir ikke noe ut av den der. Det er så tull. Frida i stort tempo, men dessverre. Så er så tull, så går ballen utenfor. Gjøvik kommer på kontra. Ja, dårlig passning der. Ja, Eidsvoll-turen muligheten igjen. Spilt 5,5 minutt. Målfattig forløpig. 1-0 til Gjøvik. Ja, gjennom fra venstre kant. Bra redning av Gjøviks målvakt, Eline. Ja, nok en gang roter Gjøvik bort ballen i kontravassen. Kanskje de skal ta og roe litt ned når de vinner ballen igjen nå. Prøv å få etablert spill igjen. Eidsvoll kommer, spill nummer 17. Ja, tar avslutning. Eline i Gjøvik-målet har kontroll på den. Ja, ikke helt stilt inn skuddarmen. Mari Venstrebekken til Gjøvik. Andre skuddet som går langt utenfor nå. Mulig nerver i finalen er sånn. Spilt 6,5 minutter. Kun
En scoring altså. Det Gjøvik som leder 1-0. Her da. Eidsvoll turen igjennom. Ja, flott redning. Line Fagreim i Gjøvik-målet. Der da. Spill nummer 24. Nei, der bommer nok en gang. Det bra gjort helt fram til avslutningen, men det også en veldig bra beinparade av keeperen. Der satt den endelig for Eidsvoll. Det Frida som slapp fri. Utlignet til 1-1. Vi har spilt 7 minutter. Anna i målet til Eidsvoll-turen har hatt flere gode redninger. Det gjelder på Gjøvik å være litt mer kjølig når det kommer på avslutninger. Så keeperen løfter beina, og da det høl under. Ja, der var de heldig. Den traff akkurat der. Det var Mari det, som har stilt siktet sitt litt der. Gir Gjøvik ledelsen 2-1. Mye innspill til strek i Eidsvoll-turen. Det klart det store rom i og med at Gjøvik ligger ute på Frida her sånn i en offensiv variant. Men jeg tror det bedre om Eidsvoll-turen får litt mer fart i ballen før de satser på innspillet. Ja, bra gjennombrudd der. Ja, den går også i mål. Bra jobba der av Emma. Utligner til 2-2. Ser fighter helt fram og får den ballen i mål. Ordentlig krigerskåring der av Emma. Bygger opp spillet her nå. Ja, veldig bra forsvarsspill der av Eidsvoll-turen. Blokkerer der. Ida Cecilie står bra i forsvaret. Det rom inne til strekspilleren til Gjøvik, men det blir ikke sett. Så blir det en brøyt i stedet. Da har Eidsvoll muligheten. Det spilt 9 minutter. Det står 2-2. Veldig få mål i kampen. Det har vært godt keeperspill og bra forsvarsspill. Det gjennom på venstre kant. Flott scoring. Det Albertine som gir Eidsvoll ledelsen for første gang. 3-2. Bra kjempa, kom igjennom der og gir 100% på avslutningen. Da går det som regel bra. Her utligner Gjøvik til 3-3 ved spiller nummer 33, Guro. Ja, nok en gang prøver inn til streken, blir ingenting der. Gjøvik kom på kontering. Skal vi score denne gangen da? Ja, det gjør de. Det 4-3-ledelse. Caroline sitt andre mål. 5 minutter igjen av omgangen. Gjøvik foran 4-3. Og der tar vi en rask avslutning, men den sitter oppe i vinkeren, den fra Katrine. Katrine som er en 99-modell, et år yngre enn de fleste andre ute på banen her nå. Men det bryr hun seg ikke noe om. Setter ballen opp i vinkeren. 4-4. Ja, store høl der. Ja, bra redning igjen av Anna i Eidsvoll-turens mål. Ja, blir litt kluss i ankomsten her. Roer ned spillet igjen. Ja. Kjempeskudd der av Emma. Gir Eidsvoll-turen ledelsen 5-4. Han bytter også Gjøvik keeper. Inn kommer nummer 16, Ingevild. Mulig at Gjøviks trenerapparat mener at keeperen skulle hatt noen av de avslutningene. Ja, bra forsvarsspill der av Eidsvoll-turen. Nå har de muligheten på kontering.
får ikke ballen opp med en gang. Ja, det blir feil. Da gjør vi ikke muligheten. Kommer motsatt vei. Tredje gang i kontrafasen. Der satt den endelig for Mari. Hennes andre mål. Utligner til 5-5. Eidsvolls turen spiller nummer to, Frida, borte og får litt instruksjoner av benken. Mulig at de ønsker at hun blir litt mer involvert i spillet her nå. Da blir det feil. Her, tre minutter igjen av omgangen. Står 5-5. Spennende kamp dette her. Ja, flott scoring. Spiller nummer 33. Guro. Gir ledelsen 6-5 til Gjøvik. Bra kjempa der av Emma. Det blir frikast. Ja, Gjøvik vinner ballen. Vil kaste langt, men det var ikke noen kastedel her. Der kommer han. Ja, bra. Veldig bra gjort. Nok en gang Caroline fra venstrekanten. Hennes tredje scoring. Her er Gjøvik foran med to mål på første gang i kampen. Leder 7-5. Spilt 13 minutter. Se om Eidsvoll klarer å svare litt nå da. Ja, litt unøyaktig her nå. Tydelig at de sliter med at Gjøvik ligger fremme her. Eidsvoll-turen som beholder det ballen her. Blir skritt der. Nok en gang kommer Gjøvik på kontra. Litt unøyaktig den passningen er sånn. Den når ikke fram. Da var Eidsvoll-turen heldig. Går vi inn i omgangens siste minutt. Gjøvik er foran 7-5. Og der snapper de ballen også. Ja. Sikker nå, Mari. Hennes tredje scoring. 8-5 til Gjøvik. Nå må Eidsvoll helst score. Skal ikke bli avgjort før pause dette her. Kommer Gjøvik igjen. Scoring. Spiller nummer 26, Anna Marie. Hennes første i kampen. Gir Gjøvik 9-5-ledelse. Det er et halvt minutt igjen til pause. Gjøvik har lyktes bra bak i forsvaret. Fått kontringer. Ja, bra finte der av venstrekanten. Albertine, men keeper er med på den. Og det er ny flott rørspassing opp. Nok en gang spiller nummer 18, Caroline, er med der. Setter sitt fjerde, Gjøviks tiende. Og Gjøvik vil gå til pause med en komfortabel ledelse her nå. Det er to sekunder igjen. Der går pausesignalet. Gjøvik går til pause med 10-5-ledelse. Meget bra forsvarsspill som har resultert i gode kontringer. Så Eidsvoll-turen må rette opp angrepsspillet sitt, så kan det bli en jevnere kamp etter hvert. Vi er straks tilbake.
Da vi klare til annen omgang. Det Eidsvoll Turn som har avkast. Ligger under 5-10 mot Gjøvik. Et Gjøvik-lag som har stått meget bra bak I forsvar. Og utnyttet det med gode kontringer. Der Eidsvoll Turn igjennom. Bra gjort der av Ida Cecilie. Skorer sitt andre mål. Det viktig for kampene der. Reduserer til 6-10. Ja, satser gjennom fra høyre kant. Det Thea som skorer sitt første mål. Sikkert opp I hjørnet. Gjøvik foran 11-6. Eidsvoll Turn gjør feil. Gjøvik kontrer. Dette har vi sett før. Og der Caroline for femte gang I kampen. Og 12-6 til Gjøvik. En gang kommer Gjøvik på kontring. Nok en gang skårer dem. Denne gangen det Mari. Hennes fjerde skåring. Vi ser det. Eidsvoll Turn gjør feil, og Gjøvik utnytter det med kontringsspill. Det sånn det skal gjøres. Ja, bra jobba gjennom der. Får ingenting. Jeg synes kanskje at det skulle blitt noe der. Emma kom igjennom. Da bommer også Gjøvik på sin kontering. Går utenfor der. Det Thea som prøver seg. Satser det jeg kan. Ja, nesten han kommer inn til strekspilleren. Men det blir et frikast. Ja, det trangt der inne. Jeg tror jeg ville heller prøvd på gjennombrudd på utsiden av toer. Se for å trekke den inn på streken der. Den stokker seg litt. Dommerne har hånda oppe for passivt. Kantspillert må ta en avslutning der. Keeper Ingvild har kontroll på den. Han har spilt 4 minutter annen gang. Gjøvik foran 13-6. Ja, den går utenfor. Da har Eidsvoll Turn muligheten til å komme litt nærmere igjen. Litt lavere tempo her nå. Det har vært en lang, tøff turnering for begge de to lagene her. Det den klassen med flest lag. Så det har vært en lang vei til finalen. Med to gode lag. Gjøvik kriger. Stå bra bak. Gjøvik har virkelig et godt lag på gang her. Mulig kan løfte jentehåndballen litt igjen. Rykket jo ned med glans fra Postenligaen I fjor. Men dette fremtiden. Ja, der kommer på nok en kontering. Denne gangen det Anette som får muligheten. Ja, kommet inn på venstre kanten her. Hun følger opp... det Caroline har gjort på venstre kanten tidligere I kampen. Øker Gjøviks ledelse til 14-6. Bra finter der av Emma, men Gjøvik står kompakt I midten. Ja, bra pirøt finte der. Det Ida Cecilie. Reduserer til 7-14. Der Roma på utsiden av Tora. Det dere må utnytte Eidsvoll Turn.
I og med at Gjøvik ligger offensivt ute. Ja, gå fra spissvinkel, men det ikke langt unna av at Thea klarer å få den inn. Den blir stang ut. Den ikke noe dårlig avslutning. Tidligere Friens på skispiller Arne Senstad som sitter på trenerbenken til Gjøvik. Han har hatt mange kamper i skihallen her tidligere. Han. Det blir en skade på Eidsvolls spiller nummer to, Frida. Ser ut som hun fikk seg en trykk i ryggen der. Hun er oppe og går igjen. Ser ut som hun må gå og bytte. Får håpe at det ikke er noe alvorlig. Det er 10 minutter igjen av kampen. Gjøvik leder 14-7 over Eidsvoll-turen i jenter 15-finalen. Frikast. Det er 8 minutter igjen av kampen. Gjøvik har kontroll og skårer et nydelig mål. Det er Thea som skårer sitt andre. Nå øker ledelsen til 15-8. En veldig bra spill der. Sett Thea opp i skuddposisjon. Og hun gjør ingen feil. Bra spill også. Eidsvoll-turen der. Kommer seg gjennom på høyresiden. Og det er Hanna som skårer sitt første mål. Reduserer til 9-15. Ja, blir trangt inne på strekken her. Eidsvoll-turen vinner ballen. Oh, det er synd. Bra forsøk. De tar rettørn, men der er Gjøviks keeper Ingvild på plass. Tar den rettørn. Og det blir en kontering, og Gjøvik gjør som de pleier. Setter ballen i mål. Anette. NS andre gir... Gjøvik ledelsen 16-9. Det er 7 minutter igjen av kampen. Det ser ut som pokalen er på vei til Gjøvik. Ingen tvil om det. Gjøviks spiller nummer 2, Frida, inne på banen igjen. Lagt seg nå ned på høyre kant. Kanskje vi prøver å bli litt mer involvert når han ligger der ute. Det er spennende å se her nå. Det er lagt opp den du spilte der. Der er det inn til strek. Det er trangt. Vanskelig å komme igjennom. Ja, nydelig forsvarsarbeid av Gjøvik. Eidsvoll-turen sliter veldig med å komme til her. Og armen er oppe for passivt spill. Må det komme en avslutning. Ja, vi har tatt feil. Ballen gikk i mål, men... Her prøver seg igjen. Den går rett på keeper. Det er 2 Gjøvik-spillere fremme. Aha, der er keeper Anna med. Redder der. Hatt et par fine redninger på kontringer. Ja, nydelig spill av Eidsvoll-turen. Flott. Reduserer til 10-16. Det er Anna som gjør sitt andre mål. Det er 6 minutter igjen av kampen. Gjøvik leder 16-10. Jente 15-finalen, håndballcupen ski. Gjøvik, Eidsvoll-turen. Det er mye kryssningsspill, ser vi her sånn. Det er nydelig, henger lenge i lufta. Keeper går til hjørnet, hun ser det og legger den rolig i andre hjørnet. Det er Guro. Ja,
tøft forsvar her. Ja, kanskje litt I overkant akkurat den der, men dommeren lar det gå. Blir en advarsel på Nora I Gjøvik-forsvaret. Ikke bryr seg så mye om det. Stått bra bak der. Jeg ser Eidsvollturen sliter. Den har keeperen. Keeperen først på den. Så Eidsvollturen heldig der. Får den ballen. 4,5 minutter igjen. Gjøvik leder 17-10. Kampen starta jevnt, men til hvert så sleit Eidsvollturen med å få ballen. Få avslutninger, og Gjøvik kom på kontringer. Det blir litt mer Hawaii nå på slutten her. Oi, det var vel en dobbelt sus, men her det snøye. Der kom vi gjennom. Ja, keeper tar den fast. Ingvild har stengt buren nå. Ja, Gjøvik roer ned. Får klar beskjed fra trenerbenken. Ro ned. Nå vil de... Ha ordentlig spill på slutten her. Gjøvik foran 17-10. Ja, nydelig spill. Veldig, veldig bra. Det kryssning. Eidsvollsvaret går ut, og der Synne ledig inne på streken. Og gir Gjøvik ledelsen 18-10. Det begynner å bli utklassing dette her nå. 3 minutter igjen av kampen. Gjøvik vel regnet som en av de absolutt beste lagene I jenter 98-klassen I landet. Så det ikke noe hvem som helst Eidsvollturen møter her. Ja, det ikke noe dårlig forsøk det, men dessverre så går den utenfor. Gjøvik setter fart. Flinke til å vurdere. Ikke mulighet på første, så roer de ned, og så bygger de opp spill igjen. Ja, hardt skudd der. Treffer stolpen. Ja, slipper inn videre ut I venstre kant der, så hadde muligheten vært der. Da snapper Gjøvik ballen. Det ble litt vanskelig. Snublet nesten inn I målgården. Og da Anna på plass. Stått en god kamp I mål. Eidsvollsturens keeper. Anna Verpåsen. Og 2 minutter igjen. 18-10 til Gjøvik. Ja, nok en gang. En avslutning som går rett på keeper, men Gjøvik utnytter ikke denne gangen. Litt slekkere nå på slutten av kampen. Halvannet minutt igjen. Leder med 8 mål. Da det lov å roe litt ned. Bra finta igjennom. Bra. Bra prestasjon det av Hanna. Hennes 3. mål. Viser kvaliteter ute på venstre kanten her. Altid godt å ha kantspillere som kan gjøre noe på egenhånd. Går vi inn I kampen siste spillminutt. Gjøvik foran 18-11. Pokalen blir med til hjem til Gjøvik. Ja, nydelig spill. Veldig, veldig bra. Dette et godt innøvd spill Gjøvik har. Veldig, veldig bra. 19-11 ledelse. Eidsvollturen skal ha for det. De har stått på hele veien. Gir seg ikke. Da blir det nok en bom. Halvt minutt igjen. Vi ser hva Gjøvik kan komme med siste her nå. De får seg en scoring. Ja, fortsetter kryssningsspill. Der kommer avslutninga. Veldig bra. Spiller nummer 23, Mia, får seg også en scoring I finalen I håndballcupen Ski.
Noe som gjør at Gjøvik vinner soleklart 2011. Gratulerer, gratulerer. Jeg regner med at vi kommer til å se mer til av disse Gjøvik-jentene. Og Eidsvoll-turen skal heller ikke skjemmes av kampen. En gjør en bra match. Og særlig keeper Anna Verpåsen står veldig bra. Da tar vi en liten pause før det er gutter 16 som skal spille finale, som er mellom Falk og Fjellhammer. Thank you.